Da er hun straks ni. Vi bare venter til jeg ser klokka akkurat er ni før vi starter. Sånn, da er slaget akkurat ni. Ja, velkommen til høring av langsiktig plan for tilskuddsordninger for lokal kompetanseutvikling. Nå er jeg heldig å ha med meg han Markus, en kollega med. Han er teknisk bistand fordi at jeg skal ikke si min beste kollega, nei, Eirik, han er på en eksamensamling i Tromsø. Så han, Eirik er på reise, så da er det fint å ha en Markus i lammet som kan følge med hvis det er noen som både ber om ordet, eller hvis det skulle være noe som står. Ja, nå er vi kommet dit hen at vi skal lansere langsiktig plan så langt som vi er kommet. Vi har ny trykk på opptak, så denne blir tatt opp. Så også hvis dere ber om ordet eller sin spørsmål, så blir det med på opptak, så dere er klar over det. Vi har fått Hanne til å være med nå da, og presentere. Hanne er med i arbeidsgruppa i langsiktig plan. Så Hanne har takket ja på forespørsel om hun kan presentere den på vegne av arbeidsgruppa. Men jeg skal starte presentasjonen og si kort og litt. Forsiden her som dere ser, tommel opp at dere ser bare første siden. Ja, takk Hanne. Vi har bare lagt med i forhold til bakgrunnsdokumentene som dere vet. Det kommer jeg litt tilbake til. Men dette handler om, som sagt, langsiktig plan for tilskuddsordninger for lokal kompetanseutvikling i barnehage og grunnopplæring. Og det har vi prøvd å også da tydeliggjøre og synliggjøre at dette denne langsiktige planen gjelder for. Så i denne timen som vi nå har satt av, så skal vi fortelle bare litt kort om ordningene. Jeg kommer også til å si litt om kort om strukturen i Nordland, fordi at det er noen deltakere her i høringen som ikke kjenner strukturen like godt som vi som har satt tett i arbeidet. Vi kommer til å si litt rundt oppbyggingen av den langsiktige planen, og også i forhold til innspill og hvordan det skal foregå. Ja. Det er jo sånn at det har jo skjedd en stor endring på tidslinjer rundt tilskuddsordning. Som dere ser her på i 2017 så var det 5 millioner vi hadde på tilskudd rundt kompetanseutvikling. Her kom stortingsmeldingen om lærelyst. I 2018 kom kompetanse for fremtidens barnehage. Den har vi ikke nå satt inn, men nå er det jo også fra høsten av kommet en ny strategi for barnehage 2030, som bygger på kompetanse for fremtidens barnehage. I 2019 så kom jo stortingsmeldingen 6 tett på. Så disse tre stortingsmeldingene i sammenheng har jo gjort store endringer egentlig i sektoren. Vi har det å se hele laget rundt ungen, det å komme tettere inn, tettere på, se oppvekst som helhet er sterkere føringer på. I 2021 så kom det også et nytt mandat for tilskuddsordninger. Her ble vi på et vis absolutt at vi måtte gjøre noe med strukturen i Nordland.
Og det kjenner dere til i forhold til endringer som vi har valgt egentlig å gjøre. Så i 2022 så er det jo 24 millioner i denne tilskuddsordningen. Så dere ser en betydelig økning. Vi vet det at en stor andel nå kommer også inn under i kompetanseløftet. Og mer midler der kommer nok. Så vi så jo det med nytt mandat at vi måtte gjøre endring. Det er jo da bakgrunn for ny struktur som vi da har vedtatt i samarbeidsforum i Nordland. Og for de fleste av dere som er med her, så kjenner dere til at vi har ett samarbeidsforum med 12 representanter som er gjeldende for alle tre ordningene. Det gjelder både barnehage, grunnopplæring, også i forhold til kompetanseløftet. Så her har vi ett samarbeidsforum som da skal vedta langsiktig plan og bruk av midlene. Vi har da opprettet fagutvalg, tre fagutvalg som vi har. Det er litt det man kan si som var tidligere samarbeidsforum. I fagutvalgene så har vi tre fagutvalg. Et fagutvalg for barnehage, et for skole og et for videregående. Her sitter i stor grad kontaktpersonene i de ulike regionene. Per nå så er det representantene i de regionale kompetansekontor som gjerne representerer inn der, i tillegg til lærerorganisasjoner, arbeidsgiverorganisasjoner, Statped, PPT. Ja, det er mange ulike roller som sitter inne i fagutvalget, og ikke minst det er Nord universitet, som er representert i alle fagutvalgene også. Vi har da kompetansenettverk i alle regionene i Nordland. Og det har vi, jeg skal vise dere helt til sist i forhold til også på nettsiden. Så hvordan de kompetansenettverkene er bygd opp, ligger også informasjon ute på nettsiden vår. Så er det under kompetansenettverkene, så er det jo hver enkelt eier i de ulike regionene. Vi har UH, og her er det i forhold til eierne, så må vi, som vi må minne på at offentlig eier er også likestilt med private eier. Og på private eiere så er det mange enkeltstående og veldig mange eiere å hensyn ta. Det er noe vi er særskilt oppmerksom på, og også i det arbeidet for å kunne nå ut, at vi når ut parallelt og likt ut til hele sektoren. Og det har vi prøvd også å være oppmerksom på også i denne nye langsiktige planen. Og enhetene som vi kunne egentlig hatt enhet eller barne, det handler om å nå ut til den enkelte barnehage, den enkelte skole, den enkelte plassen som der barnehagen er. Så nøkkelen i denne strukturen er at det ikke skal bli så topptungt oppe i samarbeidsforum, men hvordan klarer vi å overføre det som vedtas i samarbeidsforum til å sikre og bidra og være med til at ungene på Vega, unger på Værøy eller i små barnehager eller store skoler får et barnehagetilbud eller en skole med like høy kvalitet. For det vi vet nå er at det er for store kvalitetsforskjeller. Så det er det som er hele målet, er å bidra til høy kvalitet i sektoren. Vi har nå da som sagt vedtatt at vi skal ha et samarbeidsforum, og i den forbindelse også så har vi opprettet da en arbeidsgruppe som har vært med nå og jobbet iherdig til dette utkastet som vi har her i dag. Hanne, har du lyst da å
overta. Ja, nå så må jeg få si litt. Neida. Veldig, veldig bra. God oppsummering av det som er gjort hittil og hvorfor. Det har vært mye frem og tilbake. Det har vært et stort dokument som nå er blitt strammet opp og ordnet på. Det har kommet masse innspill etter hvert, og flere av oss RKK-ene har vært litt treg med innspillene, for å si det sånn. Men allikevel så er innspillene veldig lykkelig tatt imot og innrullert i det utkastet som ligger i dag. Litt kort. Den er delt opp i to hoveddeler, og så har vi valgt å ha en del med vedlegg, så at det ikke blir så innmari mye tekst. Og det, som sagt, det her er fortsatt utkast, som dere må hjelpe oss å gjøre til et enda bedre dokument. Men i del 1, som er overordnet del, da, så har man valgt å legge inn si litt sånn bakgrunn for det som kommer. Begrepsavklaringer må vi ha med der, roller og oppgaver som må bli utdypet i vedlegg. Man går også litt grann inn i forhold til mål og mening for Nordland. Tildelingskriteriene er med der. Det står også noe om bruken av midlene og fordeling av midlene i den første delen. Ja, jeg trenger ikke å gå punktvis gjennom innholdsfortegnelser, men litt sånn, den skal være en litt forklaring på en måte i starten der. I langsiktig del så går man litt djupere inn i de ulike ordningene og sammenhengene mellom ordningene. Det snakkes om ordningene, og det snakkes om de ulike sektorene, barnehage, grunnskole, videregående skole. Vi begynner å se på hva er prioriteringene fremover i de her ulike sektorene, og så kommer det også evalueringskriterier. Noe vi kanskje er litt fremmed for, men som vi har diskutert mye, og kommet frem til at hvis dette skal være et styringsverktøy som er tydelig for oss som skal jobbe med utviklingsarbeid, så må vi ha med mål, og vi må ha med måling av effekt. Vi vil ikke holde på med noe som ikke har en effekt for barnet. Da skal vi slutte med det, da skal vi heller gjøre noe annet. Så det er ikke for at vi skal henges på veggen for at det vi gjør ikke er bra, men det skal, vi må ha et gjennomtenkt forhold til at det vi holder med skal faktisk gjøre det bedre for barna. Ja. Ja, neste bilde og neste bilde. Nei, jeg kan ta litt i om de her spørsmålene, for som sagt så er det et utkast. Vi ønsker nå veldig at dere begynner å lese den med store briller og sterk lupe. Er formålet klart? Er målene med tilskuddsordningene beskrevet sånn at man lett kan gå videre og skjønne målsettinger for Nordland og effektene som vi skal begynne å måle? Sant? Henger det ihop det her nå? Er det nok informasjon om ja, hvem gjør hva, roller, eiere, nettverket, hvordan bruker man kvartener. Og sammen med del 2, er det gode sammenhenger her nå? Ordningene, kommer de frem? Hvordan kan de her prioriteringene som skisseres gi samarbeidsforum en god grunnlag for å lage innstilling til hvem får midler til sine utviklingsarbeider. Det er jo ganske viktig, for å si det sånn, det som står her nå. Så jeg håper veldig mange virkelig leser den her godt og hjelper oss i den siste høringsrunden her. Ja, og hvordan skal vi måle effekt da? Hva er tegn på oppnådd effekt? Det er jo spennende, synes jeg, for det gir jo en mulighet til å faktisk gjøre gode grep og vurderinger, evaluering av det man holder på med, sånn at vi blir stadig bedre. Ja, så målene, er de klar? Er sammenhengene klar?
prioriteringene klar, sånn at det som vi jobber med i Nordland fremover, er den retningen eller dit vi vil, da. Med utgangspunkt i lokale behov, med utgangspunkt i overordnet føringer. Ja. Vibeke, du tar kanskje den der? Ja. Fint, Hanne. Det er som du sier, vi har... jeg bare har lagt inn denne, for nå er jeg litt usikker på av de som var invitert inn til høringen, eller de som har meldt seg på, hvor mange som fysisk er med i møtet nå. Men jeg har da bare lagt inn informasjon i forhold til på nettsiden vår. Vi la ut planen i går ettermiddag. Så nå ligger den klar som PDF som et utkast, men vi har også delt den opp i underkapitel. Og det er fordi at det skal bli enklere for dere å kunne både se på deler av planen. Og vi har også lagt inn her i forhold til at dere kan sende innspill både på Padlet, som er et felt under på denne på samme side. Og hvis ikke, så send dere meg eller han Eirik e-post som ligger informasjon til høyre på samme side. Vi har prøvd nemlig da å gjøre den så klar og strukturelt god som mulig egentlig på nettsiden vår, for at dere skal se på oppbyggingen, se hvor langt vi er kommet, og vi... Jeg skal ikke si at det er sånn vi egentlig har landet på, men vi ser for oss kanskje at det kan være en klok måte på at planen ligger ute på også i ettertid når den er ferdig. Hensikten med denne langsiktige planen er jo å nå ut i alle leddene. Og da må det være leselig, det må være forståelig, sånn at denne evnen kan være med på å bidra til å heve kvaliteten. Det å få også de enkeltstående private eierne også til eventuelt å kan se og søke på ordninger for seg selv, eller å gå sammen med eventuelt flere andre, eller på vegne av sine regioner. Men poenget er at vi ønsker å nå ut med denne tilskuddsordningen til hele sektoren. Så vi håper at ved den nye nettsiden vi har fått opp å gå nå ganske nylig, at vi nå klarer å nå frem. Som du sier, Hanne, så vi har jobbet egentlig veldig aktivt og har hatt mer eller mindre ukentlig, eller i hvert fall jevnlige møter i arbeidsgruppa for å jobbe frem det utkastet vi har nå. Vi tenkte jo egentlig for noen måneder tilbake i tid at hva er det vi egentlig har satt slags frist, hvordan skal vi klare det. Men nå har vi egentlig kommet veldig langt, og vi føler oss egentlig stolt til å kunne presentere det utkastet. Vi har satt høringstiden nå fra 16. juni som er i dag, og til 20. august. Grunnen til at vi har satt 20. august er at vi har møte i samarbeidsforum 30. august. Da er det en tanke og et mål om å kunne vedta denne langsiktige planen. Og da har vi behov for å ha noen arbeidsdager imellom her for å kunne eventuelt justere og gjøre de nødvendige endringene. Vi har også lagt inn et til møte i arbeidsgruppa imellom i denne fasen. Så det er den grunnen vi har satt høringsfristen frem til 20. august. Det vi har sett nå, før fristen egentlig i går hadde vi siste møte egentlig i arbeidsgruppa, men også presentert for samarbeidsforum. De innspillene vi har fått i stor grad har egentlig kommet denne uka. Så har dere mulighet, send deres innspill og eventuelt tilbakemeldinger så tidlig som dere kan. Fordi at de innspillene vi eventuelt har fått i dag og i går, har ikke vi kunnet ta hensyn til nå i denne
planen som nu ligger ute nu, för vi har rett og slett ikke rukket det. Så skal vi få jobbet godt igjennom, så er det lurt at arbeidsgruppen, men også han Erik, får tid til å få sett på de ulike innspillene som kommer. Vi har det som vi har hatt mye fokus, akkurat det som du sier det. Hvordan når vi dette ut til barnehagen? Hvordan når vi ut til skolen? Hvordan klarer vi å sikre at kompetanseløftet en del av det som foregår i barnehage og skole? Det å sikre til at ungene får både raskere hjelp, tidligere hjelp, og at vi ser laget rundt barnet som en helhet. Det å se ordningene i sammenheng. Vi har vært tydelige på å sikre også det samiske perspektivet. Vi har vært oppmerksom på i forhold til overgangene, det å huske på at SFO er en viktig del i utdanningsløpet og i laget rundt barnet. Så vi ønsker, som du har sagt, Hanne, se, har vi oppnådd, klarer vi å få frem sammenhengene mellom ordningene, og tror vi via denne plan eller tilskuddsordninger i Nordland at vi når ut til de som faktisk også har prioritet. Så, nå blar jeg bare litt frem og tilbake. Det er egentlig det vi i utgangspunktet nå har tenkt å presentere. Planen er såpass stor, så omfattende at vi har tenkt at det er ikke vits å gå inn i hver enkelt del, for at dere er nødt til å sette dere inn i det og lese det. Men vi har nå da tid. Vi har bare brukt nå 20 minutter. Er det noen som ønsker å kommentere eller si noe? Jeg ser Hanne rekker opp henne. Ja, jeg la en linke nå i chatten, der dere kommer direkte inn på høringssiden til statsforvalteren. Nederst der så står det gi innspill her, og det er en padlet, rett og slett, sånn at vi alle kan se hverandres innspill fremover. Det kan være en lur ordning, sånn at man både kan bli inspirert og får info fra hverandre i denne høringsperioden. Så bruk den. Super, Hanne. Er det noen som har, som sagt, vi la ut denne planen i går ettermiddag på nettsiden vår. Så det er ikke sikkert at dere har rukket å faktisk se denne på nettsiden. Men er det noen som eventuelt har sett, er det noen som har kommentarer eller tilbakemeldinger, så skal dere enten bare gi det i chat eller be om ordet. Ingen som vi har, jeg ser at han Kent er her. Han Kent har jo også vært med i arbeidsgruppa sammen med Hanne. I forhold til det å sikre i forhold til PPP inn i planen. Kent, vil du si noe rundt dine tanker om eller hvordan vi eventuelt har klart, eller om i forhold til trekk og ivareta i forhold til kompetanseløp? Ja, det kan jeg sånn helt kort. Jeg synes arbeidsgruppa har jobbet godt, og sånn som Hanne beskriver, så har det jo vært, vi har jo gått fra å ha en stor og romslig plan til at den er blitt litt mer detaljert. Så det har jo vært masse innspill og mye arbeid med det her. Så jeg vil egentlig bare oppfordre alle til å sette seg ordentlig inn i planen og gi innspill og bruke høringsmuligheten. Det er viktig. Og spesielt på det som er knyttet til sammen, og greie å se sammenhengen mellom ordningen og også oppfordre de andre for mitt område da, som er PPT, da, oppfordre de andre PP-kontorene til å bidra aktivt inn i det. Ja.
Vi har som sagt, nu ser jeg at jeg fikk på min egen skjerm her noe i forhold til noen nettutfordringer. Men jeg satser på at dere hører meg allikevel. Ja. Vi har som sagt fått ulike innspill fra ulike RKK. Det her ser jeg at det dårlig forbindelse. I alle fall så har vi prøvd å fått landet. Hva skjer her? Vi hører deg. Hører dere oss? Ja, vi hører dere også. Ja, okay. Ja. Ja, det bare skjermene her som datt helt ut. Det hakker litt. Vi har som sagt fått flere ulike tilbakemeldinger i spill fra ulike regioner. Vi har gått igjennom de innspillene vi har fått. I noen av innspillene så det også veldig sprikende på de ulike tilbakemeldingene. Og det alltid fra hvordan rollebeskrivelser skal vi ha med, hvordan nært eller hvor tett på skal vi gå på effekten til barnet, hvor detaljert skal vi gå. Noen ønsker det vi skal gå Der datt ut. Ja. Ja, men jeg kan overta ørlite grann mens Vibeke får komme seg tilbake igjen. Det viktige jo at vi... Det her en overordnet plan. Det her ikke en detaljplan per enhet. Sant? Sånn at vi kan ikke lage den for detaljert og for... førende, for da plutselig så det behov som ikke dekkes, som ikke er sett eller hørt og sånne ting. Så husk å... Ja, nå du der. Bare overtok litt. Vi har tatt ut nettforbindelsen, den ble brutt. Ja. Line? Ja, hei. Jeg skal bare blå litt gjennom planen her. Jeg har ikke sett den før nå, så kan jeg spørre litt, kan jeg tulle at, men du nevnte helt i starten for dette med SFO og den viktigheten å huske på SFO. Men med forbehold som sagt, men jeg finner veldig lite peker mot det i planen. Det står barnehage og det står grunnskole, men jeg skulle gjerne ønske at SFO var mer noe for seg selv her. For vi ser jo det at de har en... Ja, nå satses det på gratis 12 timer, og det veldig mange ting som skal gjøre at vi skal flere unger inn dit. Og ikke minst en rammeplan for SFO som kom, som jeg synes var på høy tid og veldig viktig, og et veldig godt redskap å bruke. Kan dere si noe om hvordan dere har tenkt SFO inn i dette da? Ja. Nå vet jeg ikke, Line, har du tatt utgangspunkt i den siste som ligger på nettsiden av hennes nå? Ja, jeg vil gjerne se på den som ligger nå. Ja. Fordi at her har vi skrevet inn både når vi omtaler for til laget rundt barnet, at SFO en del av laget. Både barnehage, skole, SFO. Så vi har prøvd å undersøke at skole og SFO. Så hvis dere ser at ikke dette er tydelig nok, så gi oss tilbakemelding på det. Vi har også skrevet det inn i målkriteriene. På skole så har vi også skrevet et eget bullepunkt på der også, i forhold til SFO. Og vi har jo diskutert det, Vibeke. Vi har jo diskutert det om SFO skal komme tydeligere frem. Og så har vi i en sånn prioritering-sorteringsrunde funnet ut at SFO ligger under skole. Sant? Sånn at på en måte så det der, men det helt enig i det du sier, Line, at det jo ikke utdypet. Sant? Og det jo kommet i en egen plan, og det kan godt hende at det skulle vært et egen... Det jo ikke en egen sektor, eller hva vi skal kalle det, men likevel så det en kjempeviktig brikke i laget rundt barnet. Jeg tenker bare sånn at det veldig tydelig i denne rammeplanen at dette, SFO skulle være noe annet enn skole. Det jo lek og fritid, og ikke minst inkludering. Og det å bli leken i gata er jo flyttet inn på SFO. Og det jo, at den uformelle læringsplattformen som SFO skal være, hvor viktig den er for å styrke sosial kompetansen til ungene. Ja,
Og vi ser jo i... Jeg har et innspill på det. Ja, gjør det. Og vi ser jo i RKK nå at det, ofte så blir SFO litt glemt. Og det kan jo kanskje hjelpe på å løfte det litt. Ja. Vi har skrevet, ikke sant, i den som sagt kjennetegn på måloppnåelse, så har vi skrevet det at personalet i SFO kjenner innholdet i rammeplan for SFO og støtter opp om skolens arbeid. Så vi har prøvd, men hvis dere kjenner på at ikke det er tydelig nok eller for svagt inn, så er det viktige innspill, for SFO er viktig å få inn i planen. Ja, er det noen andre tilbakemeldinger eller innspill? Kan vi ønske oss at folk legger inn forslag til tekst? Sånn, hvis du, Line, har et forslag til tekst, så skriv det gjerne inn i Padleten. Ikke bare at det vil jeg ha mer av, men ha med teksten, liksom. Ja. Benke, du har bedt om ordet. Hei. Ja, det er Wenche fra Sametinget. Jeg har ikke rukket å lese planen, og jeg er veldig spent på innholdet i den, og i forhold til samisk innhold og perspektiver. Sånn at jeg gleder meg til å lese, så skal vi nå komme med innspill som vi tenker er viktig. Jeg vil bare nevne, og vi ser jo spesielt på det her med at lulesamisk og sørsamisk er jo fremhevet i en periode nå i forhold til den sårbare situasjonen de er i. Så jeg tenker at jeg får lese planen med grundige øyne, så får vi komme tilbakemelding og håpe at dere tar imot. Men både i forhold til barnehage og grunnopplæringen, også det spesialpedagogiske er vi jo. Ser vi jo det. Og det kan hende at man kanskje samme ting vi tenker at i en periode fremover nå, så bør man kanskje prioritere og fremheve det samiske, at man i en periode ser på det for å løfte den kompetansekrisen som lulesamisk språk og opplæring er i for tida. Ja. Fint, Wenche. Bra at du er med på dette. Og som det har vært pratet om litt tidligere, er at dere er ikke lenger i fagutvalgene, men dere ønsker å være med og komme innspill og bidragsyter i arbeidet. Og det er viktig at vi husker på det samiske perspektivet og sikrer det. Så viktig at dere leser planen, og at dere ser på den oppfølgelsen som helhet og gir innspill. Er det flere innspill eller noen som ønsker å enten gi tilbakemelding eller stille noen spørsmål? Nei. Da, som sagt, det er jeg og Eirik i all hovedsak som jobber med det her. Sissel Movik er sertifisert til kompetanseløftet, men det viser seg at vi egentlig har skrevet det meste. Så uansett, send dere mail, send dere via hjemmesiden eller på Padleten, så er det greit. Men send dere mail, så send gjerne til meg og Eirik, begge to. Og vi går igjennom alle innspillene, og vi går igjennom mye av innspillene og tar vurderingene oss i lag, men også sammen med arbeidsgruppen. Da vil jeg takke for at dere deltok. Da ønsker jeg dere lykke til med lesingen. Og så satser vi på at 30. august så har vi fått til å gjøre investeringene og tatt med oss de tilbakemeldingene som vi har fått, sånn at det blir en enda bedre utgave. Takk for møtet, og lykke til videre i arbeidet. God sommer. Ja, god sommer. Og heia Line, og heia Sissel. Og heia Wenche, det var artig å se deg igjen. Ja, like måte. Ha det. God sommer, ha det.